Hei sånn! Vi skal binde en jiggyflue. Det absolutt en av mine favoritter til sjøørretfiske. Det en ganske enkel flue å binde. Få materialer egentlig. Det ikke mitt mønster. Det Bob Popovics mønster, som har vært min mentor og forbilde for min fluebinding opp gjennom åra. Så jeg startet vel å bruke den Jiggyfly for ca. 20 år siden. Og det har vært et fast inventar i boksen. Fisker fantastisk godt. Og det har noe med at den også framtung, så gangen blir veldig ujevn når du trekker ujevnt. For å få mest mulig vekt foran, så liker jeg også å bruke blytråd. Det ikke noe du må gjøre, men jeg liker å gjøre det. Her 0,15 blytråd. Så surrer jeg egentlig bare det rundt kroken. Lager en liten ball, faktisk. Så presser jeg det inn i coneheadet. Så blir den liggende inni der. Så bruker jeg en monofil bindetråd. Den ganske glatt, og metallet glatt, så det lett å få en litt løs eller dårlig fundament. Da. Så jeg holder så stramt jeg kan. Når jeg strammer tråden, så strammer jeg den veien, altså bobbing trådholderen, rett ned. Ikke sånn på siden sånn, for da ryker tråden lettere, men jeg strammer rett ned. Og så prøver jeg å holde presset. Så tar jeg litt frem og tilbake, og lager et så bra fundament som jeg kan. Nå skal vi binde en hel hvit jiggy med UV-flash-materiale. Og det et fantastisk bra mønster, har vært for meg i hvert fall, utover høsten og vinter. Bindemetoden jo akkurat som jiggy ellers, men vi skal lage den helt hvit. Og det jeg alltid starter med, det en hvit bucktail. Det som også interessant, som nytt markedet, UV2 bucktail. Altså det UV i bucktailen. Vi skal binde med den som jeg da har brukt mest gjennom året, og det har da vært med vanlig bucktail. Jeg tar ut en bunt bucktail. Så det noen som stikker litt lenger ut enn de andre. Tar jeg de ut, så legger jeg inn igjen. Og her skal vi ikke ha for mye bucktail. Så anpasser jeg lengden. Og den skal jeg ha omtrent lengden på kroken. Samme lengden skal da stikke utenfor. Sånn røffelig, det ikke noe millimeterarbeid. Legger den oppå, det ganske kritisk. Legger bucktailen oppå, går opp med tråden, holder mellom fingrene og går rundt og slipper opp. For det som viktig her, det at hårene blir rigget rett ovenfor. Det skal ikke være noe under her. Alt skal være ovenpå. På den måten så går flua med krokspissen opp. Så er det flashen som veldig avgjørende her på akkurat den flua her. Det UV Pearl Flash, Crystal Flash, UV Pearl.
Og den varianten, selv om jeg sier at jeg bruker Jiggy i 20 år nå, så har jeg brukt den helt hvite. Jeg har brukt cirka i 14-15 år. Tar ut noen ekstra fibre flash. På en vanlig Jiggy, hvit-oransje for eksempel, så bruker jeg vanlig Pearl flash. Og da kan jeg kanskje ta ut 2-3 fibre. Mens på denne så liker jeg å ta et fibre ekstra, så jeg kan ta ut 4 fibre. Den legger jeg oppå, rett oppå, gjør på samme måten, går rundt med tråden, holder mellom fingrene og går rundt igjen, slipper opp. Begynner jeg på midten, sånn at jeg har en liten bunt stekende fremover, så legger jeg den rett tilbake. Så kan jeg kleppe de omtrent like lang som lengden på bøktelen. De kan du også, hvis du vil, klippe litt forskjellige lengder, fordi det ytterste flashpunktet er det som er mest livlig og gir mest effekt egentlig, så du kan godt klippe den i forskjellige lengder. Men jeg velger nå å klippe alle like lange da. Så tar jeg en ny bunt bøktel. Gjør som jeg gjorde med den første bunten. De lengste fibrene, 3-4 av de. Ja, de tar jeg bare bort, for jeg synes jeg er fornøyd med den bunten jeg har. Hvis du er i tvil om at du har for mye eller for lite, så hvis du tror at det er for mye, så ta heller bort noe. Det er bedre å ha den her lettdressa, altså mindre materialer, enn for mye materialer. Bruker du for mye materialer, så går ikke flua så fint i vannet. Da oppveier bucktailen opp for det fremre punktet her, altså tyngden, og flua går rettere i vannet. Så hvis du har et tvil, bruk heller litt for lite enn for mye materialer. Anpasser lengden. Den skal jeg rett oppå. Igjen holder tråden mellom fingrene og slipper opp, så jeg passer på å få den rett opp. Som det. Så det her er egentlig... Bindemetoden er jo som du skulle ha bundet en hvit-oransje digi, hvit-rosa. Altså her er det masse muligheter. Den helt hvite her er en spesiell fin variant, synes jeg. Så nå er bindingen ferdig, så tar vi finisher. Avslutter. Så har jeg en fluo-oransje bindetråd, det er en Vivus 14-0, du kan også bruke 8-0, bare det er en tynn fluoreserende tråd, som skal være gjelle. Så den er ganske tynn, så det er lett å holde kontroll på den da. Du kan godt binde med fluoreserende rød, men det er viktig at det er fluoreserende rød eller oransje. Det er et gjelleparti tiltenkt. Så avslutter vi den. Det gjellepartiet er selvfølgelig valgfritt om man vil ha det eller ikke, men for meg så er det ganske viktig. Og den kroken jeg binder på her nå, det er en Arex Traditional Shrimp. NS-156. Også en ny krok på meg for Jiggy. Men en hyggelig dansk kar tipset om den kroken Jiggy. Så,
Så det har jeg testet ut, og det har fungert helt utmerket. Så er den også litt lengre enn de fleste srimikrokene på markedet i dag, sånn at det er lettere å binde inn det røde punktet uten å spise for mye av kroken. Så veldig fint skarp krok. Så, tidligere så bandt jeg inn, drev med epoxy tidligere, så bandt jeg inn øynene og ta noen tørringer med monotron, så de holder seg på plass. Nå har vi jo UV-lim, så det tørker veldig kjapt, så man er ikke da like avhengig at det sklir ut rundt i limet. Det her er chartreux øyer, litt UV-effektiv faktisk, lyser litt opp. Så er det akkurat så mye lim på de at de stort sett holder seg på plass. Så bruker jeg tykk UV-lim. Legger jeg på litt her, under. Jobb meg rundt. Over øynene. Dobbeltsjekk litt om det er nok lim. Kanskje ha litt rann der. At det fyller seg jevnt med coneheaden da. Øynene lyser ganske bra opp, altså jeg vet ikke om dere ser det like bra som meg, men kul effekt. Ikke minst også det gjelder partiet, lyser også veldig bra. Så er det spesielt med den tykke UV-limet, så er det litt sånn tacky, litt sånn heng på det. Og den tynne, og den som heter Flow, som er enda tynnere, har jeg ikke noe problem med det, og spesielt ikke med den kraftige lampa. Så jeg tar litt klarlakk på, coating. Tørker veldig fort, Benetchi klarlakk. Nå er den framtung med coneheaden og blytråden. Jeg opplever, eller har erfart at UV-limet er litt lettere i vekt enn epoxy, så jeg synes det er litt ekstra viktig å legge inn den blytråden da, for å få den ujevne gangen. Så her skal fiskes ganske raskt, den skal fiskes ujevnt for å få den gangen, som gjør at den er veldig effektiv. Og så har du det UV, som jeg har veldig god erfaring med på sjørøvetfiske. Har du ikke prøvd UV til sjørøvet, så bør du gjøre det. Jeg sier ikke at du bør handle som fulle sjømenn,
Men kjøp en liten dubbingpose eller et eller annet, og så prøv deg litt fram, og så gjør noen egne erfaringer. Men UV, det er kommet for å bli. Fantastisk fint flue. Skal løkkekobling eller løkkeknute, så går den her kjempefint i vannet.